Fordelen med pallekaimer er jo mye. Du kan dyrke grønnsaker bare på en terrasse eller balkong. Du trenger ikke noe haga. Og selv om du har haga, så er det jo dessverre mange nordmenn som er plaget med brunsnegler. Og da har du allikevel mulighet til å ha glede til kjøkkenhaga med å dyrke i pallekarmer. Så det er veldig mange fordeler med pallekarma. Skal du dyrke det, så vil jeg sterkt anbefale å gjøre som vi har gjort her. Legge to i høyden. For da blir det dobbelt som i næring, dobbelt som i jord. Det koster litt mer, men da blir det mye morsommere å drive med planter når du får nok næring.